alle sammen, og velkommen til endelig en ny episode av The Journey. Og hva har skjedd siden sist? Jo, jeg har hatt en ny livestream på hele tre episoder, så nå er faktisk på episode 12, og vi har startet på kapittel 6, altså det siste kapittelet. Bare sånn til litt informasjon, så skal jeg bytte ut denne serien etter jeg er ferdig med en sånn Road to Glory-serie, så gjerne skriv forslag til Road to Glory-serie ned i kommentarfeltet. Jeg har egentlig planlagt litt allerede, men hvis det er folk som har forslag, så er det bare å kommentere. Uansett har vi nå signert for PSG, og det har også Griezmann, og så vi er på en måte rivaler, men samtidig spissmakere. Vi har også valgt å ikke redde Williams, det gjorde vi da i streamen, fordi at det var et flertall på at de ikke skulle redde han da. Og for de som lurte på hvilken vanskelighetsgrad de spilte på i hele forrige stream, det var da legendarisk, jeg er ganske sikker på. Ja, her er den allerede innstilt, og den skal jeg også spille med i dag. Så ja, jeg følte egentlig, når jeg ikke tenkte at det var legendarisk, så klarte jeg det bra. Så bare hvis de klarer å defende meg, samtidig som å sette sjanser da, da vinner kampen. Ellers er det bare å slenge igjen like-knappen, og klarer vi 100 likes på denne videoen, så har det vært nydelig. Ellers så bare starter vi, og det er en trening som er dagens fokus, og neste vi skal gjøre da. Svarte, dette er for noe. Easy da, vant. Jeg fikk opp den da, nice. Så det er kamp mot Amiens, eller på fransk blir det sikkert noen Amio eller noe. Ligg på andre plass, egentlig, ja, vi bare satser på å vinne titlen. Ok, come on. Come boys, vi klarer dette her. Skal vise skillsa til Neymar da. Ah, nei, det er Di Maria. Di Maria slår inn Rabiot, enig. Altså, så enkelt kan det gjøres. Jeg prøvde å legge inn til Hunter, men vi sier ikke nei takk til 1-0 så tidlig på legendarisk. Og ja, det kommer video til dere som tenker at den skal komme sånn med en gang. Altså, for de som ikke skjønner hvorfor jeg ikke prioriterer den videoen, det er fordi at jeg ikke liksom har alt på plass i den, og at det tar litt ekstra tid. Så, ja, litt avansert da. Åh, nesten det. Der ja, nice. Åh, Hunter! Åh, det er så nesten det. Ok, pause. Det står i 1-0. Ikke noe annet enn det den første headingen som har skjedd. Jeg har hatt ganske mange skudd. Dere ser at vi dominerer. Der ja! Nei, der hadde vi mulighet, men vi trodde ikke Griezmann nådde ballen. Fint. Der ja. Åh, nydelig! Kom an, nei! Det er straffe da, dommer. Åh, det var det spillet da. Der ja, nei! Ok, da trodde jeg faktisk svarte. Er det mulig? Der, mener! Der! Der også! Ok, 2-0. Ah, men fikk ikke assisten! Se liksom passningen der. Passningen til Hunter. Neymar klarer ikke å avslutte. Og så blir vi byttet ut. Ah, det er så ripped det. Ah, jeg tror jeg må endre vanskelighetsgraden. For at det blir kanskje litt for vanskelig. Selv om vi vinner kampen, da. Så, ja, jeg vet ikke. Ok, så jeg tror jeg endrer vanskelighetsgraden et tak ned til verdensklasse. Jeg kan sikkert gjøre det bedre med Hunter også, hvis de spiller med flere minutter her. Men jeg har ganske mye å gjøre for tida. Og det er ganske mange videoer jeg skal lage, ganske mange å redigere. Så derfor tar jeg bare til 4 minutter også, så kan jeg heller sette ned vanskelighetsgraden til verdensklasse. Ok, nå vet jeg ikke om jeg gidder dette her. Altså, jeg simulerer. Ok, se på begge det. Jeg vet ikke. Ok, så hvis det er sånn som i Premier League, så er det da 8 kamper igjen. Så da har vi 8 kamper på å gå foran Lyon, og det, ja, vi må bare satse på at vi klarer. I tillegg til det så har vi semifinalen i cupen. Da ser det som det. Vi spiller mot Bordeaux, og kommer sannsynligvis til å møte Monaco, kanskje Lille også i finalen. Neste steg er da Troyes, så da bare satser vi på en seier her. Har da tatt vanskelighetsgraden litt ned, for at, altså, vi trenger å involvere Hunter på en veldig god måte, i tillegg til at dere får noe å se på da. Ok, så vi har da 2 av 10 der, og så har vi ingen assist i Griezmann her. Oi, med en gang, Hunter. Kom on, og se videre. Griezmann! Ja da, åh, det var et sleivspark. Men den gikk fortsatt i motsatt kryss, og vi skårer med en gang fra liksom kickoffen. Der ja, nydelig Griezmann. Se Neymar da. Altså, det er han alene. Nei, vi skulle lagt den under. Ok, han skårer. Nei, så ikke Hunter komme. Men fortsatt, altså, jeg skal ikke klage på mål. Altså, det jeg må forbedre, det er at AI-en ikke legger seg all out of attack hvis jeg skårer 2 tidlig mål, liksom. For at det ser ut som noe så langt. Bang! Åh, herlig Marquinhos, altså, det trodde vi gjennom skorte. Åh, se den passningen! Hunter, Hunter, Hunter! I måte. Yes, come on, endelig! Løsne spillet.
Og så tror jeg vi må ta på vanskelighetsgraden i neste kamp til legendarisk, for at dette blir hakket for enkelt. Eller altså, det varierer fra kamp til kamp. Hvis de ikke skårer i starten, da blir det vanskelig. Pause 3-0. Jeg har egentlig ikke så mye å si. Trojes er helt klart har lagt seg all out of attack etter de tidlige målene, som igjen gjør det nesten for enkelt. Enkelt. 4-0. Altså, vi har 3 assist. Bare se der, innkast, Neymar spiller bare enkelt. Hunter skjermet, legger den på bakre stolpe til Di Maria. Og nå er vi det motsatte av selfish, faktisk. Ok, så langt så må vi da faktisk score et mål, og det var ikke klar over. Jeg trodde liksom det bare var assist til Griezmann, men nei da, Griezmann. Hunter! Nei! Grisi! Der, Hunter! Vi mangler fortsatt det målet til Hunter. Vi klarte ikke målet med Hunter. Endte da med 9,6. Jeg synes det er egentlig greit, men kanskje vi burde ha byttet ut en av assistene til i hvert fall det med Di Maria, til å bare gå selv og prøve å score av, men ja. Would you say it was the accuracy of your passing or the finishing of your teammates that was the difference? Ja, det var noe. Ta den der. To be honest, it doesn't matter who scores or who sets them up, so long as you're winning games. But as a striker, is it not your role to score? Like the gaffer's always telling us. Every time we score, we know the assist had to be as good as the goal. Thanks for taking the time to speak with me today. Yep. Også en ny trening. Ja, vi simulerer. Det er veldig kjedelig å spille i så treninger nå. Spesielt på slutten der feiler vi faktisk. Absolutt ikke bra. Oh. Good workout. Feeling great, mate. Ain't a defense in the league can get near us. Feels a bit easy, doesn't it? Ja. It's never easy enough. Stone cold, Hunter. Stone cold. Bro, got ice running through these thick things. You know this. I love it when a plan comes together. Match day. Og jep, det er det. Og nå møter vi Mets. Begynner å bli få kamper igjen. Jeg tror det er 7 kamper igjen av hele serien, så ja, vi må egentlig bare satse på at vi klarer å komme over Lyon, som sagt. Ok, så vi har 4 av 10 på den der maks-makskap-ratinga. 2 assist. Ok, den er grei. Vi skårer tidlig måla. Assist av Hunter. Åh, nice. Come on. Og så ser vi Hunter. Der ja! Hunter! Åh, for et mål da! Bare smash på første touchen, og der er det 1-0. Nok et tidlig mål, og det er faktisk brudd. Rabiot er faktisk, det er en undervurdert spiller, og Hunter, sammen med han også. Åh, Neymar. Der, Neymar! Åh, nei, det blir for dårlig, vet du. Oi, nok et brudd. Rabiot spiller Hunter. Hunter! Åh, inn igjen, Di Maria spiller Hunter. Der er Hunter. Åh, nydelig. Der har vi et nytt mål til Di Maria, til Hunter. Og jeg skjønner ikke hva forsvarsspilleren der holdt på med, men altså, vi takker ikke nei til 2-0 så tidlig i kampen. Altså, vi må nesten sjekke vanskelighetsgraden. Jeg er veldig sikker på at det er verdensklasse fortsatt. Ok, pause 2-0, det er, ja, jeg synes resultatet er egentlig ganske sammenlignet med forrige kamp. Ganske, ja, det er egentlig helt likt. Sånn på å få en assist eller to til Griezmann, for at det makkerskapet trenger vi å få opp. Oi, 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 der. Følte ikke med. Der er Hunter. Griezmann! Yes! Der har vi den! Og det er assist! Nå tror jeg er halvveis med assisten til Griezmann. Og det er noe vi liker å se. Altså, Hunter bare venter. Og der Griezmann. Med høyre foten også. Nice. Og der! Griezmann! Yes! Med utsida, og det er nye assist! Altså, hva er dette for noe? Det laget bare gått til oppløsning. Altså, Hunter der, en berba, det er nok til å bare vende av. Og Griezmann tar den faktisk med utsida, stående skudd. Der er den kampen, hele 4-0. Altså, Hunter var involvert i alle målene med 2 mål og 2 assist. Og det er faktisk mer enn godkjent. Et steg nærmere tabelletriumf, og yes. Intervju. Ja, with today's man of the match. Ja, uten tvil. Yeah, obviously. They usually give man of the match to the best man in the match. Jeg ønsker ikke å være som Danny Williams, da, men... Do you ever worry about being overconfident? Må ta noen av de der sinte svarene. I know how good I am, and I know what I'm capable of. The rest will sort itself out. Well, long may your good form continue. Thank you, Alex. Cheers. Cheers. Goodbye. Åh, infokortet! Se der, da. Yes, trening.
Ok, se på begge, det er godkjent. Trenger ikke forsvar da, vi spiller spiss liksom. Ok, så vi har gjort en del i dag. Vi har spilt 3 kamper, og egentlig ikke så veldig mange cutscenes. Det var egentlig bare 1 eller 2 cutscenes. Altså, jeg vil si at denne episoden ikke var like sånn, like morsom og spennende som tidligere episoder. Men det er liksom en oppbygging til den store finalen, og det om vi klarer å ta ligagull, ja. Ellers så håper dere fortsatt vil følge med på denne serien, så håper dere likte videoen. Legg en like, kommenter, og husk å kommentere også Road to Glory-serien. Forslag, og ellers så ses vi senere. Ha det.